Velkommen fra byen. Han står det over, hør jeg. Ja. Han er vel berget denne gangen også. Ja, gudskjelov da. Du kan ha rett i det. Reisa var hard. Spør av Ragnhild. Hun rodde for to. Heimturen gikk lettere, ja. Vinden spakna noe ut etter kvein, såpass at vi kunne føre segl. Ingen kan undres over at den forgrep seg på den gården. Likevel da. Her mettet i kristne menigheter. Du må fara lint fram en Paul korsom med. Kom i auge et og annet. Og meg til. Vet du at det er han, ja? Står du og er slug nå, din tosk? Ingen vet noe grann om den ting. Vi vet det vi vet likevel. Du er så dum.